Fundamentale tallmengder. Fundamentale tallmengder det brukes ofte også i et introduksjonskurs i matematikk. Derfor er det viktig å kunne disse begrepene her nå. La oss se på noen fundamentale tallmengder. N det er mengden av 1, 2, 3, 4 og så videre oppover til uendeligheten, og det kalles de naturlige tallene. Z, skriftsett, er mengden av minus 4 fra minus uendelig da, til minus 4, det er minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1 og 2 og så videre, og opp til pluss uendelig. Og det kalles de hele tallene. Legg merke til en ting, at 0 er ikke med i den første, men 0 er med her i de hele tallene. Q. Det er mengden av alle tall som kan skrives på formen A delt på B, der A er et heltall, og B er et naturlig tall. Og det kalles rasjonale tall, som altså kan skrives som en brøk. R. Det er mengden av alle reelle tall. Altså alle tall på tallinja. En kommentar. De naturlige tallene, de inkluderer ikke tallet 0. De reelle tallene, det inkluderer alle desimaltallene med uendelig mange desimaler, så den er altså da en uendelig mengde. De reelle tallene, det er mengden av alle reelle tall, og det her er ikke en eksplisitt definisjon, men vi bare skrev det så enkelt her. Så la oss nå illustrere noen av de fundamentale tallmengdene via et Venn-diagram. Det ser slik ut. De reelle tallene, det er hele det store rektanglet. De rasjonale tallene, det er denne delmengden. Heltallene, det er igjen denne delmengden, det grønne området. Og de naturlige tallene, det er disse oransje området her. Da ser vi her at de naturlige tallene, de er en delmengde av heltallene, som igjen er en delmengde av de rasjonale tallene, som igjen er en delmengde av de reelle tallene. Så en ting. De irrasjonale tallene, altså de som ikke er rasjonelle, kalles irrasjonelle. Og det tilsvarer hele det blåaktige området der nå. Så det området er ganske stort, og blant annet inkluderer da pi, tallet e som vi skal lære om i en annen sammenheng, og kvadratrot av 2. Så, konklusjon. Fundamentale tallmengder, det har vi lært om naturlige tall, heltall, rasjonale tall og reelle tall. Og der ser vi et eksempel på at vi trenger det vi har lært tidligere om mengdelære, symbolene og mengdeoperasjoner, for å kunne beskrive de naturlige tallene, heltallene, rasjonale tallene og de reelle tallene.